på den planen som er gitt ut, så heter det egentlig presentasjonen hvordan bygge en window farm. Og vi kommer for så vidt tilbake til det, men det blir mest sånn min erfaring med å bygge en window farm, fordi det kan jo gjøres på 100 forskjellige måter, og jeg vet jo at måten jeg har gjort på er langt fra den beste, så ikke gjør som meg. Men først skal vi prate litt om hva hydroponics er. Det er viktig å forstå prinsippene som ligger bak det. Og det bildet er for så vidt sånn det skal se ut da. Det er fra den windowfarms.org-siden. Det er et bilde av et kommersielt hydroponics-anlegg. Og det betyr at man dyrker planter uten bruk av jord. Man dyrker det rett i næringsrikt vann. Og på den måten så blir det jo mer effektivt. Altså i stedet for hvis du skal tilsette næring i et jordstykke, så røttene dekker jo ikke hele jordstykket, så det tar ikke opp all næringen. Og det med vann også, så du sparer veldig mye vann og næring på å gjøre dette. Pluss at det kan automatiseres. Og det er mye lettere hvis du for eksempel har det innendørs, så kan du kontrollere klima, så du trenger ikke å bruke så mye sprøytemidler og lignende da. Det er flere måter å gjøre det på. Det er det som heter ebb and flow. Det er litt sånn tidevannsprinsipp, at måter du tømmer på masse vann, og så tar planten om næring, og så går det en stund før du tømmer på vann igjen. Så er det det som er et sånn kontinuerlig tilførsel av vann, at de bare vokser i vann hele tiden. Eller du har det som et drippsystem som jeg har holdt på med, hvor det drypper litt vann hele tiden da. Og noen ganger så trenger man også et form for medium da, og det jeg har brukt er lekakuler. Det er bare så det er noe å holde seg fast i. Så har vi det som heter aeroponics. Det er en form for hydroponics som er langt mye mer effektiv. Det er blant annet det NASA forsker mye på, med tanke på sånn base på Mars. Det er effektivt på alle mulige måter, spesielt når det kommer til vannforbruk. Det kan brukes så lite som en tyvende del av mengden vann man bruker i kommersielt jordbruk. Og det er fordi at røttene vokser rett ut i lufta. De vokser ikke i noe medium, så når de sprayer røttene med vann, da, nesten sånn steam med mist, så da får du levert næring og vann akkurat dit det skal, veldig presist, uten at det trenger på en måte at mye av det går tapt i mediumet, eller jorda. Og på den måten skal du redusere bruken av næring per plante med opp til en fjerdedel i forhold til kommersielt vanlig landbruk. Nå er det ikke akkurat det som brukes kommersielt, det er mer vanlig hydroponics, men med tanke på dyrke mat i rommet, så er dette det mest optimale. Så har vi det som heter aquaponics. Det er nok det som best simulerer et naturlig økosystem. Det grunnleggende aquaponics er at du har fisk i en tank, som gjennom avføringen får næring ut i vannet. Og dette tar plantene opp, og i samme prosessen så renser de vannet til fiska igjen. Og de fiska kan spise for eksempel alger, eller mindre fisk som spiser alger, eller kan spise andegress da, som er en type ferskvannsplante. Men det som er mest spennende med aquaponics er at du kan utvide denne syklusen så mye du vil da. Det er en på TED Talks, vi har pratet mye om det, som forteller om hvordan han har utvidet sitt aquaponiske system til å inkludere både, det er litt gøy å bruke en laserpekerne, disse ferskvannskrepsa, larver, høner, meitemark og flere typer fisk og alger også. Så du kan utvide til et veldig stort tilnærmet naturlig økosystem, men på ett, og det kan automatiseres veldig bra, men på ett tidspunkt så må jo selvfølgelig mennesker være der, noen må jo bygge dette. Og det er kanskje ikke det som passer best for en student som skal dyrke litt grønnsaker hjemme, men det er nok det mest spennende og mest givende da. Du lærer sikkert mer av måten naturen. Ja. Så er det jo naturlig å spørre hvorfor i alle dager dette er vits å bry seg om. Og nå kommer det litt sånn tørre fakta og kjipe tall, men det er veldig viktig å få med seg. Ifølge
en rapport fra FN som om matproduksjon dobles innen 2050. Dette henger litt sammen med det Daniel pratet om, om vi forbruker mengde ressurser i forhold til hvor mye jorda kan produsere. Og da må vi selvfølgelig fokusere på hvordan vi kan gjøre det på mest miljøvennlig og bærekraftig måte. Og altså, den positive siden er at teknologien og vitenskapen er der til å gjøre dette. Det er ikke noe problem. Men på den negative siden så må vi gjøre det som vi kanskje som et samfunn enkeltindivider liker minst av alt. At vi må virkelig tråkke ut av vanene våre og kikke helt andre retninger. Men som Stina har pratet om, så gjør vi jo det nesten av oss selv. Vi ser i hvert fall mer av det. For det første må vi slutte å kaste mat. I en rapport fra 2011 ledet av Kirkens Bymisjon i samarbeid med andre, så vises det på at vi kaster opp, altså mer enn 500 000 tonn med mat i Norge hvert år. Det er en verdi av 10 milliarder norske kroner. Det er veldig mye mat som må bli kastet. Og altså en del av FN, skal jeg si, det heter Food and Agriculture Organization of the United Nations, gjorde en rapport som viser at vi globalt sett kaster rundt 30% av maten vår. Og det tilsvarer 1,3 tonn med mat, milliarder tonn med mat. Og så forbeholdt om at det er ganske svært slingringsmonn her, da. Det er jo vanskelig å regne. Men poenget er at det er veldig, veldig, veldig mye mat som går etter søpla, som heller kan brukes på andre måter. Og så må vi også endre spisevanene våre. Mindre kjøtt og mer grønnsaker. Ikke alle trenger å bli vegetarianere, men vi må likevel endre litt. Ifølge Mattilsynet i samarbeid med andre, så bør vi begrense oss til ikke mer enn 500 gram rødt eller prosessert kjøtt i uka. Men en rapport, ja, så det har blitt spekulert veldig mye hvor mye rødt kjøtt og prosessert kjøtt vi faktisk spiser i Norge. Det er veldig vanskelig å beregne, men Helsedirektoratet ga en rapport ut i 2009, hvor de estimerte at det kunne være så mye som 77 kilo kjøtt per person per år. Men det er nok veldig overdrevet, da. Med realistisk tall er rundt 50 kilo kjøtt per person per år. Og det er en rapport fra NILF på vegne av Nortura som kom ut i 2011 som en respons på den andre rapporten. Og det er litt mindre, men likevel så tilsvarer det rundt 1 kilo kjøtt i uka, eller 138 gram kjøtt om dagen. Men nå er jo, altså nå er ikke det bare et prosessert kjøtt, det er jo alle typer kjøtt. Men likevel så er det fortsatt veldig mye kjøtt, for det har jo en helseeffekt da. Og så spiser du for mye dårlig kjøtt, så har du mye større sjanse for å få for eksempel tarmkreft, andre typer kreft, hjerte-karsykdommer og så videre. Og grunnen til at jeg tar opp det er fordi at kjøttproduksjon er utrolig lite bærekraftig. Det krever masse energi og vann, pluss at det har store CO2-utslipp. Og da matproduksjonen, spesielt kjøttproduksjonen, har som sagt store klimautslipp, og det forbruker store mengder vann. Matproduksjon er utvilsomt det som krever mest ferskvann av alle industrier i verden, inkludert drikkevann. Altså på en sånn, det bruker mest vann. Det er estimert av en organisasjon som heter OneDrop at det bruker så mye som 70% av det rene drikkevannet vi har i verden. Men det er likevel viktig å se på en måte akkurat hvilke deler av det er som bruker mest ferskvann. Hvis du tar hvor mye vann det krever for å produsere 1 kilo kjøtt, så er det blitt estimert alt fra 5000 liter til opp mot 50 000 liter, litt avhengig av hvor det er i verden. Men hvis du ser det i forhold til 1 kilo grønnsaker, så kan det være så lite som 1 liter vann, eller opp til 70 liter vann. Så hvis man skal tenke på det med vannkonservering, så kunne det vært veldig lurt å ikke spise så veldig mye kjøtt lenger. Men du trenger ikke å bli vegetarianer. Okay. Ja. Jo, også nå er det jo sånn at veldig mange steder i verden sliter med rent drikkevann. På den positive siden så har en rapport fra FN vist at fra 1990 til 2008 så har det problemet blitt mindre, en større andel mennesker i verden har fått
tilgang til rent drikkevann. Så det kan jo bety at vi beveger oss i riktig retning. Men vi ser også at i flere deler av verden så disponeres vannet veldig feil. Det omdirigeres til jordbruk, og når det kommer ut igjen så er det forurenset kjemikalier av typisk petroleumsbaserte sprøytemidler og så videre som ikke kan drikkes. Også det her med tømming av akviferer, da, som disse underjordiske vannlagrene typisk i Afrika, som veldig viktig. Ja, så kan vi gå litt videre. Så det et spørsmål om hvordan kan vi bruke dette, hvordan kan det hjelpe oss? Og det som så utrolig gøy at hydroponics kan hjelpe oss på alle disse punktene. Det bildet til høyre her, det bildet av, eller det en tegning av en vertical farm, som en, altså du bygger en svær bygning, og så planter du grønnsakene inni der med bruk av hydroponiske eller aeroponiske systemer. Og på veldig mange måter så, altså det maksimerer veldig mange måter, da. Arealutnyttet er jo uten tvil mye bedre. Du reduserer behov for sprøytemidler og andre kjemikalier, så du har kontrollert klima inne der. Og i motsetning til vanlige drivhus, så hvor du må varme opp en stor flate, så har du at varme stiger, så hvis du bygger i høyden i stedet, så slipper du at så mye varme går tapt utover. Så du slipper at du bruker mye mer energi, det veldig energisparende. Man reduserer også reiseavstanden, det noe som fokuseres på når man snakker om mat. Hvor er det kortreist eller langreist? Det er jo utvilsomt kortreist. Hvis du plasserer 5 sånne bygninger i Oslo, så er det ikke lange veien. Så med andre ord, så det er veldig miljøvennlig å gjøre det på den måten. Og så har vi en sammenligning av på en måte arealene som kreves, eller hvor mye avlinger en får per areal i konvensjonelt landbruk og et tradisjonelt hydroponisk anlegg. Og da trenger vi ikke å se på alle sammen, men man kan jo se for eksempel bare fra den første at det kreves så mye mindre areal for å produsere samme mengden mat. Ja, så litt videre. Og det jeg tenker jo brukes i altså dette som den klassiske tegningen av det man ser for seg, på en måte en ressursbasert økonomisk by, da, laget av Jack Fresco. Så den er basert på sirkler, at man bygger alt i belter, og da er det også snakk om å ha et... jeg skal slutte å bruke den, det kanskje bare vimser. Så tenker man på en sånn agricultural belt, da, hvor man har på en måte all matproduksjonen, og da kan det benyttes på en veldig arealeffektiv måte. Vi kan gå litt tilbake, for jeg tror det ligger bra an med tida. Men jeg har glemt å se hvordan man har startet, så det hjelper ingenting. Daniele viste et bilde av det her. Det det som heter Omega Garden, der hvor du har et hjul som du kan plante, jeg tror det var 64 planter eller noe sånt, på dette hjulet, og så har du lyskilden i midten. Og så går næringstilførselen automatisk, da. Så det, altså det er på en måte som kan selges til privatpersoner som har lyst til å drive med dette hjemme. Og det kan også brukes på en mye større skala, hvor du gjør sånn som etter du plasserer de i konteinere. Og så har du noen som har sett de her i Berlin for eksempel, så har du jo sånne vertikale garasjer, hvor på en måte en maskin går opp og så henter bilen ut og drar den ned, vroom, veldig high tech. Man kan gjøre akkurat det samme med det her, hvis du plasserer alle disse konteinere oppover i en sånn sirkulær bygning. Så ja, bare for å referere til noen eksempler. Det er det vi ser på det øverste bildet her, sånn. Ja. Om vi benytter oss av fornybar energi også, for eksempel jordvarme, vindmøller og solcellepanel på taket og på sidene, kanskje tidevann og havstrømmer hvis man bor langs kysten, og det gjør jo veldig store deler av verdens befolkning, så har man også bærekraftighet med seg på bildet. Det eneste som man må tenke litt på er det her med næringen, for på et tidspunkt så må man jo tilsette næring, men det kan også gjøres på veldig bærekraftige måter. Det kommer bare an på hvor man henter næringen fra. Jeg kan ikke alt for mye om akkurat det, men jeg vet at for eksempel hvis man skal ha økologisk hydroponiksnæring,
så det alger, så det kommer det fra havet, det algebasert næring. Men så kommer jeg selvfølgelig stille spørsmål til hvor bærekraftig det og det vet jeg ikke nok om. Men det sikkert ikke et problem. Dette blir etter hvert større. Foreløpig så det hovedsakelig på tegnebrettet, men det ikke fordi vi ikke kan bygge det. Det bare snakk om vilje. Både Sør-Korea, Emiratene, USA, Kina og Italia, alle veldig interessert i disse ideene. Og i Chicago så det allerede så dette på tegnebrettet, da, hvor de allerede holder på å utvikle planene for å bygge en vertical farm. Og det trenger ikke bare være vertical farms at dette kan brukes, for de som fikk med dere Douglas Mallette mens han var i Oslo, så pratet han om hvordan man kan bruke dette til å fø den fattige delen av verden også, ved å bygge litt mindre, kompakte, veldig ressurseffektive bygninger, som automatiserte og bærekraftige. Men som produserer nok til å fø en liten landsby, da, så det trenger ikke å, altså, det trenger ikke å være en sånn svær en. Men det kan brukes til det også. Jeg har ikke noen bilder fra det, fordi han ikke ferdig med det enda. Men får håpe han får det til. Men nå ikke dette jeg drev med. Jeg har ikke bygget energiskraper, men nesten like kult. Jeg har bygget det som heter en window farm. Og det et open source prosjekt som Stina pratet om. Startet av en amerikansk kvinne som heter Britta Riley, som i ren frustrasjon over at ikke hadde noe særlig jord å dyrke grønnsakene sine på når bodde i New York, prøvde å gjøre det på denne måten i stedet ved å putte det i flasker i vinduet. Og i 2009 så la ut dette på en nettside, og så har det utviklet seg veldig fort siden da. Så ja, det har kommet veldig langt, og nå det tilgjengelig for alle da. Det eneste at det ikke oversatt i norsk, disse blueprintsene, og heller ikke handlelistene. Jeg har lyst til å gjøre det en gang, når jeg har tid. Men ja, og de selger også noen sånn ferdigbygde modeller da, så man trenger ikke å gjøre det selv. Og snart skal du begynne med sånn internasjonal shipping også, og siden 2009 så har det kommet veldig langt. Altså det open source, men det også del av en måte større prosjekt som de kaller RNDIY, som tror også Stina nevnte, som står i stedet for research and development, så står det for research and develop it yourself, og det ganske stilig konsept, og jeg tror de har planer med å utvide da, til mer enn bare window farms. Ja. Nok om det. Jeg har ikke tallet på hvor om dette er noe mer på en måte miljø, altså om det mer bærekraftig akkurat her, det kan jeg ikke påstå, jeg har ikke tallet på det. Men hvis jeg måtte skal se på sette jeg i sammenligning med importerte paprika fra Portugal, så tror jeg ikke det så veldig mye som skal til for en måte å slå det, for det eneste du egentlig bruker energi på her er den bitte lille vannpumpa her sånn. Kanskje lyspære hvis du skal ha det, det må man nesten ha i Norge om vinteren. Men ellers er det ikke så veldig mye energi som kreves, så jeg har lyst til å regne på det også en gang, men jeg kan ikke gjøre det akkurat nå. Jeg kan bare ta en sånn kjapp gjennomgang akkurat hva vi ser her da. Her har vi en luftpumpe, som egentlig er en vanlig akvariumspumpe, som sitter på en timer, og den kan man sette på litt forskjellige rutiner, da, litt avhengig av hvor varmt det er, for man tenker på fordampning og sånn. Nå står min for eksempel på hele dagen og så av natta. Og den pumper luft opp her, som så følger hele denne, det hele tube, hva heter det? Rør. Opp her. Så drypper den ned den øverste, og så de er festet sammen når det hull, så de bare drypper ned i bunnen av denne reservoarflaska igjen. For det der man tilsetter næring, og det må man jo bytte ut fra tid til annen, for de suger opp dette vannet. Man kan også installere lys. Man trenger kanskje ikke akkurat på denne tiden av året, men om vinteren så kan det være lurt. Og de er også satt på en timer, hvis man skal gjøre det mest energieffektivt, så er det ikke noe vits å ha de på hvis du bare trenger de på et par timer. Ja. De er veldig dyre, de pærene, det er det eneste som er litt dumt. Men jeg tror jeg har kjøpt noen CFL-pærer som er ganske dyre, men jeg lurer på om jeg kan kjøpe noen LED-pærer som er litt billigere. Så man bare, ja, du
gjøre litt research, så blir det sikkert litt billigere. Og resten kan man jo finne, resten jo hjemmebruksvare. Altså, halvannen liters flasker, du trenger å kjøpe det. Og det kan man gjøre med andre, og man kan jo bruke yoghurtbeger i stedet for sånn man kjøper på plantasjen. Alt det her jo, kan jo lages på hjemmebruk til sykkeldekk og... Ja, så det trenger ikke å bli så dyrt det. Ja, det mange forskjellige måter å gjøre det på. Som sagt, måten jeg gjorde det på var sikkert ikke den lureste, for jeg var veldig dum og satte tidspress på meg selv. Så da blir alt litt sånn hastverk og lastverk. Men man kan gjøre det på mange stilige måter. Du har for eksempel det bildet til høyre hvor de har lagd ut av helt vanlige potter, som litt forskjellige farger. Det ser litt stiligere ut. Og så har du også de som kanskje litt for opptatt av helsa si, som ikke har lyst til å dyrke i plast, og derfor bruke vinflasker i stedet, men det ser også veldig, kanskje mer stilig ut da. Sånn gikk det. Det var det første jeg fikk til. Og så kjøpte jeg gaffa. Så da gikk det for så vidt greit. Nå har jeg liksom bare flytt rett forbi det manuset, så må se hvor i alle dager jeg er. Ja, shit. Det første man må gjøre er at man må farge eller dekke til noen deler av flaska for å forhindre algevekst og fordi røttene helst ikke skal ha så mye sollys. Så da er det bare å tape opp og skulle ut og leke seg med spraymaling. Det som kan være lurt er at man fyller dem med litt vann først, sånn at de står stabilt hvis det begynner å blåse litt, for det gjorde ikke jeg, så jeg måtte liksom stå og holde fem sånne flasker på plass i en halvtime før de tørka, mens det blåste litt. Og det står egentlig i instruksjoner, men jeg tenkte at det... Men følg instruksjonene, det veldig lurt. Det sikkert basert på erfaring. Så det bare å drille et hold i toppen. Jeg måtte kjøpe meg drill for å gjøre det her, og det angrer jeg ikke på, for jeg synes det veldig gøy å drille. Har jeg funnet ut. Det noe jeg født for å gjøre. Ja, det må man gjøre i alle for at det skal jo dryppe gjennom nedover. Og så må man også skjære et hull til plantene. Og der trenger man ikke å følge instruksene, for der står det at man egentlig skal lage en oval åpning. Men det er noe drit når du skal gjøre det med en baufil. Det kan bare prøve, men det tok veldig lang tid, så jeg fant at jeg skulle lage rektangler etter hvert. For det litt lettere å lage, for det bare skjære i en retning. Ja. Og så, sånn ser det ut når du har kommet et stykke ut i prosjektet. Jeg tror det var noe interessant jeg skulle si her. Skal vi se? Nei, sikkert ikke. Siden jeg hadde litt dårlig tid, altså man må jo plante frø og la de spire og alt det her, og det rekker ikke jeg å gjøre før jeg skulle ha denne presentasjonen, så det gjorde jo at jeg kjøpte noen jordbærplanter, og tenkte at jeg bare skulle plante de for å se om på en måte de klarte seg. Er næringen bra? Er temperaturen bra? Jeg vet ikke hva jeg så etter, men tenkte jeg skulle prøve da. Så da må man jo først rense vekk jorda, så må man bare ha røtten igjen. Og så er det bare å dytte opp i disse små begerne da, bare fylle det med lekakuler. Og det som litt slitsomt er at disse norske flaskene er helt rette, men de amerikanske har en sånn liten innbukning. Så disse koppene sitter jo perfekt oppi, men det gjør det ikke her, så man må finne på en eller annen innretning for å få det til å sitte fast da. Det er bare å bruke drill og veire og litt sånne ting, så går det til slutt. På det bildet til høyre så ser vi bare sånn lite bilde av den nederste flaska som har denne sykkelventilen som peker opp hvor luften pumpes inn, og så dytter det vannet oppover da. Jeg har ikke så mye med bilder akkurat på en måte den delen og pumpedelen, for det er så smått og det er på en måte ikke noe man kan se. Og det bildet til venstre, det var egentlig bare for å vise hvordan det ser ut i dagslys, for det er ganske unikt, for jeg har hovedsakelig jobbet på det her veldig sent om natta. Så det ser litt bedre ut i lyset. Og det er disse pærene jeg kjøpte. Som du ser så er de veldig kraftige. Det er mye kraftigere enn det ser ut som det er. Så da må man bare lage noen sånne makeshift-skjermer da. Så jeg gjorde det ut av sånn litt papp og sånn. Men det går bra. Det er gøy.
Og det gjorde, altså grunnen til at jeg kjøpte det nå, jeg trenger egentlig ikke disse parrene nå, men i og med at jeg plantet noe frø, så trenger disse spirene trenger litt ekstra lys. Så da kjørte jeg på med det med en gang. Så det bare litt sånn utviklingsbilder av disse spirene da. Så nå de kommet cirka så langt, ja det er for 4 dager siden der, tenker jeg. Men nå har jeg flyttet 2 av disse bønnespirene over i dette anlegget da, for jeg plantet jo 4 jordbærplanter til å begynne med, og stabler de 4 opp på andre. Også de 2 øverste visne, den nest nederste har bare stagnert, den skal ikke visne, den skal ikke vokse, den bare er der. Og den nederste har det veldig bra, den har begynt å blomstre og koser seg og glugge hjel. Så akkurat hva det er, aner ikke. Jeg har prøvd litt mye rare ting. Jeg tenkte liksom temperaturforskjell i høyden, eller vet ikke, pH i høyden. Nei, det går sikkert bra. Det løser sikkert seg selv etter hvert, tenker jeg. Kanskje bare dårlige planter. Men disse bønneplantene har jeg bare hatt oppe i 2 dager nå, og de vokser som bare det. Så det kan godt være at det er disse jordbærplantene man kjøper på plantasjen som ikke er prøvestrykt det siste. Nei, jeg vet ikke. Men bønneplantene går i hvert fall veldig bra. Det har jeg lest, og det skal måtte være lettest å få til dette anlegget også. Så det er bare å håpe den er glad i bønner. Ja, det er, tror jeg, siste sliden. Jo, jeg kunne jo si det. Ja, det jeg valgte å plante var fra venstre til høyre. Erter, jeg sa bønner, men jeg mente erter. Cherrytomater. Spinat. Rucola og basilikum. Tenkte jeg skulle prøve det. Det er de nyeste, nesten de nyeste bildene. Ja, de er ganske selvforklarende. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal, nå har jeg lagd en sånn, og jeg vet at det funker. Pumpen går som det skal, og vannet går, og alt er på en måte som det funker. Så nå skal jeg bare lage 3 til, og så henge opp alle de ved siden av hverandre. Og da trenger jeg 2 lysrekker, som vi så på den det blueprint-bildet noen slides tilbake. Og det må jeg gjøre litt fort, fordi de spirene begynner ganske skjære, så jeg må få satt i nå. Man skal bare exfil eksamen først. Ja, så som sagt så skal jeg etter hvert prøve å få oversatt disse instruksene til norsk, samt en handleliste, sånn at det er litt lettere å vite hvor man skal finne ting. Fordi jeg ante ikke hvor jeg skulle begynne å lete. Og så må du forklare litt hva du er ute etter når du skal handle, og da sier du at du skal lage et hydroponics-anlegg for å dyrke noen grønnsaker inne, så sier alle, ja, grønnsaker, ja, ok. Så det er greit hvis man vet akkurat hva man er ute etter, så slipper man liksom å bli stemplet litt sånn urettferdig. Ja, dette var det.